video av Niklas. Dratt vei naper og flyr en tanks over til Portland City. Eller Soundton. Her ser du Showside Way. Her er den Niklas-gameren. Her flyr han over den jævlig store byen. Hæ? Så det er welcome to Soundton Iceland. Shit, ass. Fy faen! Fy faen! Vi kan bli evig nå. Det må vi vise til Sondre, ass. Jeg filmer nå. Nei. Se. Ja, det er... Fy flate. Her kommer Niklas til